En ting jeg har lagt merke til ved Paradise Severin jo at han har ganske mye blekk på kroppen. Det flere av dem, og han ikke alene om det inne på hotell der. Og det ikke alle som like fine, spør du meg? Nei. Og jeg måtte jo spørre han om spesiell en tatuering, nemlig hans eget navn som skrevet på ryggen. Men da kunne han faktisk fortelle meg at en av hans andre tatueringer har en ganske spesiell historie. Det her egentlig på grunn av at jeg ville ha det når jeg var 18 år, men jeg fikk ikke lov. Nei, før jeg var 18, men jeg fikk ikke lov til. Så de tok meg en gang jeg var 18. Dette her en bro-tattoo som jeg har tatuert med en annen kompis av meg som vi bodde i Spania med. Og dette skitten på grunn av jeg født i skitten. Jeg har navnet mitt på ryggen, og grunnen for det på grunn av at jeg ville ta tatuering når jeg var 14 år. Og da fikk jeg ikke lov å ta de stjerner av mamma. Så en som sa du får lov å ta, det navnet ditt. Det kan ikke du angre på, siden det kommer til å hete det. Så jeg er greit, det driter jeg. Jeg skal ha en tatuering. Så jeg tok det. Hvor gammel var du da? 14, eller 15. 15, tror jeg. Så har jeg her. Akkurat her står det Endless Love. Hvorfor? Det var på grunn av eksen min, egentlig. Men jeg hadde jo lyst på å ta den tatueringen uansett, men så ville begge to ta den, så jeg tok begge to den. Nå har dere kjærestetatuering, men dere ikke sammen. Ja, hun har tatt den vekk da. Så ja. Så det var meg sammen. Eller du gjør det samme? Nei, jeg synes den dritkul.